For noen år tilbake var dette virkeligheten for Tiril Lekhoff. Hei sånn, nå er vi klar for å gå hjem, er vi ikke det? Jeg var jo, tok litt vare på Tiril, jeg gjorde det, sånn i det daglige. Av og til så hentet jeg henne i barnehagen, og så var vi gode på å leke da. Han var vel en bra storebror. Hentet deg i barnehagen blant annet? Ja, jeg fikk stå på BMX-sykkelen, og da var jeg kjempefornøyd. Skikkelig stolt. Og med så tette bånd, et rumpe, bare. Er minnene selvsagt mange. Jeg har vært som prøvekanin, tror jeg. Jeg ble litt dyttet utenfor hoppbakker og alt sånt. Så jeg ble god til å hoppe på ski. Mye skader, eller? Nei. Egentlig overraskende lite. Jeg husker jeg fikk et tre mellom beina. Ikke helt vant til å ha et kamera på slep en hel dag. Ja, hei, hei. Men dette er jenta som av mange blir omkalt som den som skal ta over tronen etter Tora Berger. Hva slags potensial har hun? Nei, det er vel uendelig der da. Så, jeg tror, ja, det er ikke opp. Ny snø på beitestølen og nye koster. For dette er den nye treneren til skiskytterjentene, storebroren til Tiril Lekhoff. Hvordan er det å trene lillesøstra di? Det går greit. Noen ganger så er det faktisk en fordel, for jeg kjenner jo Tiril veldig godt. Vi får vel kanskje se til vinteren, om det blir noe bra. Neida. Jo, jeg synes han har vært veldig flink. Jeg tror de andre jentene er fornøyde, hvertfall. Da er jeg fornøyd. Det er 11 år mellom dem. Men i oppveksten var Tiril aldri langt unna storebror. Jeg husker jeg kjørte bil en gang også. Det var ikke... tok feil mellom brems og det husker jeg sykt godt. Brems og gass. Faen, hadde vært så redd i hele livet. Og på krasj, og Stian var redd, og jeg var redd. Og... hvor gammel var jeg da? Nei, jeg hadde akkurat fått lappen da. Og da kan du regne ut hvor gammel du var. Kanskje du da. Det var elbil da, så det var bare gass og brems da, men ja, okay, likevel gikk ikke så bra. Det er kanskje sånn man ikke sier på TV da. Latteren sitter løst hos 24-åringen. Men hvis ting ikke er slik det skal være, som her, merker du det fort. Det var veldig lett å vite hvor humøret til Tiril. Tiril kan seie fra, ja, så det er ikke noe problem. Ufiltrert? Ja, veldig ufiltrert, veldig ufiltrert. Hun fikk orden på skytinga igjen, og dermed også humøret. Etter tre medaljer under Sochi-OL er målet for sesongen klart. Det er å stabilisere meg i toppen. Å få jevne gode løp gjennom en hel sesong. Det klarte jeg nesten i går, nei i fjor. Og der er det noen som har glemt å ta på lydløs. Er det meg? Ja, faen det er det. Nei!